Hei! Så, i dag er det se på leiligheten deres før den er ferdig i dagen. Nå har vi barnevakt, og vi skal dra og... Oi! Vi skal se på den nye leiligheten som vi flytter inn i juni. Juli? Juni eller juli. Eller juni. De sa før sankthans. Ok. Vi får se. Så den er her borte. Så vi bor ganske nærme nå, med andre ord. Men da får vi se da. Dere får være med. Skal du si noe? Dere får være med, ja. Ja. Å, se på utsikten. Neida, det er bare en vegg. Er det spennende? Oh, yes. Oh, shit. Det kribler i magen. Ja. Nei, hold kjeft da. Man må se på kameraet når man sier en gang til, ikke sant? Ja. Og er vi på vei bort til leiligheten da? Spør meg da. Hva da? Og det blir spennende. Blir det spennende? Ja, det kribler i magen. Se her. Da nyser du deg når du sitter. Ok. Kan du filme meg litt? Dette er hvor vi skal bo! Ok, inn der er soverom. Hæ? Oi, oi, oi. Og det blir vårt personlige bad. Det blir vårt personlige bad. Ja, og så kommer vi. Her skal barna sove. Oi! Oi, har du sett? Hæ? Var ikke det større enn vi har tenkt? Det er større enn vi har tenkt. Og så blir det garderobeskap hele veien her. Ja. Og her er boden, den er svær! Oi, oi, oi! Bra. Her blir vårt ikke personlige ball. Ja, det blir liksom vask og ball også. Er det det? Hæ? Jeg visste du skulle si det. Kødder du? Er det her 84 kvadrat? Ja. Her kommer da kjøleskap, og så kjøkken bortover sånn. Skap her. Og så snakker vi om en øy her. Og så snakker vi om spisebord her. Og så blir det sofaer. Men én stol? Nei, husker du jo faktisk. Ja, ja, man kjenner. Og så blir det et sånn kontorting her. Ja, eller sånn til. Ja. Kontor, soverom, hiss. Ja. Og så blir det jo da hagen ut her. Ja. Hæ? Er du misfornøyd? Nei da, jeg er ikke misfornøyd i det hele tatt. Det er bare det er vanskelig å si noe sånt. Jeg tror det blir bra. Det er svær gang nå, da. Se på hele den gangen, da. Ja, men det er jo... Det er jo til og med plass til masse lang stemninger. Jo, men altså, jeg gidder ikke å ha sånn pisse. Nei, og så blir du skapt der. Ja, vi skapt der. Det var den nye leiligheten vår. Den kjøpte vi i mars 2016, bare fra en tegning. Og så har vi egentlig bare fulgt med på det hele byggeprosjektet siden der, for det er på en måte bare rett over tun. Det er ikke noe tun, rett over veien. Så nå fikk vi bare være med på en snikkikk uten at ting egentlig er klart og sånn. Og da fikk vi tatt noen mål, litt vegger og litt høyder og litt sånn, så vi kan begynne å planlegge litt ordentlig hvilke møbler vi skal ha med, og hva vi må ha nytt, og hva vi mangler, og hva vi har plass til. Så det blir litt spennende. Men jeg ville bare egentlig ta dere med på den leilighetprosjektet. Og så kommer dere til å få være med på salget av den leiligheten her, og... Alt vi planlegger med, når vi må flytte og rydde og pakke og sånn her. Så håper jeg dere synes det er kult. Hvis dere har noen spørsmål, så bare still det i kommentarfeltet, så skal jeg svare. Takk for at du så på. Ha det bra.